Hei, og velkommen til denne filmen der jeg skal vise deg hvordan du setter inn en animasjonsfilm og hvordan du spiller inn et videobilde i programmet Windows Movie Maker. Dette programmet het tidligere Windows Live Movie Maker og skal ikke forveksles med den gamle versjonen som gikk fra versjon 1, 2, 3, 4, 5 og til og med 6. Dette altså Windows Live Movie Maker som nå heter Movie Maker. Velkommen til denne filmen der jeg skal gjøre et fantastisk tryllekunst, der jeg skal trylle bort min kollega Ole i løse lufta. Da har jeg et lite forheng her. Ole går ned bak forhenget. Jeg sier hokus, pokus, fliokus. Og vips, så Ole borte. Ta-da! Hei! Jeg heter Magnus Nord, og jeg jobber på Høgskolen i Østfold. Nå skal jeg vise deg litt hvordan arbeidsdagen min ser ut, og hvor jeg holder til en inne i dette bygget som du ser bak deg her. Dette er Høgskolen i Østfold sin campus på Remmen i Halden. Kom inn, så skal jeg vise deg hvor IKT-undervisning skjer en på dette bygget. Velkommen hit til Helpdesk, og Helpdesk de de som driver med support for studentene på IKT på Høgskolen i Østfold. Det kan være hvis du stiller et spørsmål i et sosialt medium, så det sannsynligvis noen av de som jobber her som svarer på det. Eller du skriver et spørsmål i LMS-et. Eller kanskje du ringer inn for å stille spørsmål, da møter du kanskje for eksempel Ole i telefonen som svarer deg på de spørsmål du måtte ha om de problemer som eventuelt dukker opp. Knyttet til ditt studie med IKT. Hei og velkommen til kontoret mitt. Her inne sitter jeg til daglig og lager de fleste opplæringsvideoene som i nettkurset på Høgskolen i Østfold. Da sitter jeg rett og slett på kontorplassen min med min vanlige PC med to skjermer. Og så hvis du titter deg, her står et helt vanlig, relativt billig webkamera, som det webkamera som jeg spiller inn, det såkalte talking headet nede i hjørnet med. Så sitter jeg her med en relativt god mikrofon, og så sitter jeg her og viser fram, jeg bruker et program som heter Camtasia Studio, som jeg spiller inn med, og så gjør jeg opptak og publiserer filmen på YouTube etter at jeg ferdig. Av og til så trenger man litt bedre utstyr enn hva som man trenger når man sitter på kontorplassen sin med et webkamera og en PC. Og av og til så spiller jeg inn filmer her i studio vårt. Det ikke så veldig stort, men her står det et kamera, og her står det en TV som viser den ferdige mixen. For hvis vi nå bytter plass, så vil dere se at her har vi da green screen, og her kan vi ha green screen opptak. Og da kobler jeg opp telefonen min, padden min, PC-en min, hva det skulle være for noe, slik at på den TV-en bak her så ser jeg videomiksen, og så kan jeg spille inn filmer akkurat som værdamene på TV, at de peker på skjermen. I virkeligheten så det bare en grønn skjerm bak meg, men at bildet blir erstattet av det bilde eller video som vi måtte ønske å bytte med. Og da får man litt proffere løsninger enn hvis vi sitter på kontorplassen. Jeg håper jeg viser deg litt av hvordan min arbeidsplass på Høgskolen i Østfold ser ut. Hei, jeg den grønne pirat. Oi, sheriff, vær så snill, ikke ta meg. Ok, bli med meg ut her litt da. Sheriffen, opp, så jeg snublet. Nei, men snublet igjen. Oi, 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 dette var glatt. Skal jeg hjelpe deg opp? Å, tusen takk skal du ha. Kom her, så går vi en tur sammen. Ha det bra, jeg skal bare gå bort til den andre siden litt rann. Jeg vil sjekke hva som skjer her. Å, vær ut, nei, men den lille røde mannen. Og nei, hei sheriff, der den lille røde mannen. La oss gå ut sammen i solnedgangen. Ha det bra alle sammen! Lille Petter Edderkopp, han klatret på min hatt. Så begynte
sluttet de å regne.